Skulle ha hatt sånn. Penger til det. Skal gjennom den ballen der. Hadouken! Det som silasopp er en del av OL, så vi får bygge vår eget silasopp. Noen skal nå øve på noen triks. Jeg sa jo trippel kork! Supposed to do that. I finally got my trick. Hopefully gonna be my last trick, man. Feels just good. I'm not scared.